Hei sann og hopp sann, Mikael her, og ja, velkommen til Road to M2 Moab. Nei, jo, M2 Moab. Og det her er en serie som jeg holder på med litt fra før. Faktisk, nå helt glemte jeg at jeg skulle starte videoen, så det har vært veldig på sparken. Mer på sparken enn jeg trodde. Ja, det... Oi, oi. Her kom han. Men ja, det jeg skulle si, det var serien her brukte jeg ha før. Eller jeg hadde den en liten stund. Og ja, den gikk litt rann, men så kom MV3. Så alle begynte å spille MV3. Nei, så kom... Oi, satan, for en dårlig... Hva jeg har, sånn sensitivity. Skulle jeg gjøre det der, custom. Det var dårlig sensitivity. Men så kom... Nei. MV3 var ut. Og så kom Black Ops 2. For jeg begynte med den serien her under MV3-tida. For at da, når jeg ble MV3 i MV3, så... Det var ikke så mye annet å spille. Enn... MV2. Eller Black Ops 1. Og... Det ville jeg ikke akkurat spille. Så... Ja. Det ble MV2, og så ordnet jeg en serie som heter Road to M2 Moab. Og for dem som ikke vet hva serien går ut på, det er at jeg skal prøve å ja da, seffern jævla fucking snub, sorry. Men det serien går ut på, det er at jeg skal prøve å få en nuke da. Med hva vet jeg? Bare våpen liksom, eller altså, jeg har jo på UV og sånn der, men for å fylle ut den streaksen. Men jeg skal bare få en nuke med bare våpen. Men det her er faktisk den matchen jeg har plutselig funnet. Det var... Det tar en liten stund å finne en match nå for tida på M2. Det... Jeg vet ikke helt hva går an med serverene, det... Sånn er det bare det. Jeg kan ikke gjøre akkurat noe med det, og... Men gjerne legge en kommentar om jeg skal begynne på med denne serien her. Det er egentlig helt opp til dere. Hvis dere ikke vil det, så begynner jeg på med serien her. Vi tar en her til mitt. Kaster bare en safety inn her. Headshot. Oh my god! Painkiller, ass. Det er det verste jeg vet om. Fy faen, har jeg klart mye. Det var ufattelig mye jeg skulle tåle, da. Åh, jævla støv. Jeg så han inni der. Han går veldig rundt her. Og så er det en sånn helikopter. Nei, helikopter, ikke. Sånn. Så at han gikk inn her, da. I knew it, bro. I knew it! Knew you were there, ba. Oh, fan. Where you at? Nei, jeg skulle til knifeen. Det var synd. Det var synd, det var så close. Så close at jeg fikk det. Jeg må chille en litt mer når jeg... Wow! Han skulle jo ikke få... Jeg har fått å skyte, da. Men ja, gjerne legge en kommentar om dere vil at jeg skal fortsette med serien her, fordi det... Jeg skal prøve å bli litt mer livlig i kommentarsen hvis jeg gjør denne serien her, og det... Det er en serie jeg har lyst til å liksom gjennomføre, og... bli ferdig med, faktisk. Oh my god. Det er litt vanskelig å... Det er ikke det enkleste å få en Moa med greiene. Det var en shotgun. Det er vel en borti her nå, da. Shotgunner. Nei, jeg skal ikke ta den. Jeg skal ikke ta den. Det er ikke det serien går ut på.
serien går ut på at jeg skal få med ikke noe killstreaks eller noe sånt. Det gjelder care package også. Og så, ja, det er egentlig en ting jeg skal spørre dere om, men det er gaming-skjerm. For akkurat nå så har spillet jeg på en 32-tommer TV. Og det å spille på en 32-tommer TV er ikke alltid godt. Og når du sitter sånn 1,5-2 meter unna, så er det veldig vanskelig å få med seg folk som det der. Det er veldig vanskelig å få med seg, så... Men egentlig ikke, for at det ser mye større ut. Det er ikke alltid godt, og det... Jeg vil ha en mindre skjerm, og... Jeg tenker på en Samsung SyncMaster 24-tommer. Ikke noe større enn... Altså, 27 kan gå, men jeg vil helst ha en 24-tommer. Og helst ikke noe over 1500 kroner. For jeg har ikke skatt av penger her. Og ja. Det har vært veldig fint å få noen anbefalinger. Altså jeg skal ikke ha noe mindre enn 24 tommer. Det skal jeg ikke ha. Jeg skal ha 24 eller 27. Så. Men jeg tar imot forslag og... Du sugt til meg. Men ja, jeg tar... Mot alle forslag, og ikke over 1005, helst mindre enn 1005, det er alltid bra å ha. Men jeg vil ha en og det skal være HDMI-inngang på den skjermen da, så ja. Så gjerne legg en kommentar om det, og jeg skal ikke lide lobbyen her, for det er det eneste lobbyen jeg har funnet på 5 minutter egentlig. Eller jo, kanskje en lille, jeg har funnet det. Men ja, da håper jeg å ha likt denne episoden her, og da snakkes jeg neste video. Mye kontakt, over og ut.